Leksjon 1. Verdsettelse og profesjonalitet. Verdsettelse og profesjonalitet går hånd i hånd i ethvert arbeidsmiljø. Jeg er helt enig. Å anerkjenne hardt arbeid skaper en positiv atmosfære. Ja, det motiverer folk til å yte sitt beste og strebe etter fortreffelighet. Det skal jeg definitivt gjøre. Litt takknemlighet kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Det viser at vi setter pris på hverandres bidrag. Og det oppmuntrer til teamarbeid og samarbeid mellom kolleger. La oss sørge for å feire suksessene våre sammen, store som små. Ja, å skape en kultur for takknemlighet vil være til nytte for alle involverte. Her er det for å fremme et støttende og profesjonelt miljø. Leksjon 2. Oliver Cromwells innvirkning. På 1600-tallet forsøkte Oliver Cromwell å gjøre Irland protestantisk ved å drive ut katolikkene. Det er et viktig øyeblikk i historien, som gjenspeiler de intense religiøse konfliktene på den tiden. Ja, han hadde som mål å få inn protestantiske nybyggere, noe som fundamentalt endret Irlands landskap. Det er fascinerende hvordan disse handlingene har hatt varige effekter på irsk kultur og identitet. Absolutt. Spenningene som ble skapt i denne perioden gir fortsatt gjenklang på ulike måter i dag. Det er en påminnelse om hvordan maktkamp kan føre til dyp splittelse i et samfunn. Ja, og å forstå denne historien kan hjelpe oss å sette pris på kompleksiteten i det moderne Irland. Jeg er enig. Å lære om fortiden kan lede oss mot en mer inkluderende fremtid. La oss fortsette å utforske hvordan historiske hendelser former vår nåtid. Leksjon 3. Fysisk kondisjonering. Nylig ble deltakelsen avsluttet av den føderale regjeringen på grunn av inaktivitet og dårlig fysisk kondisjon. Det er bekymringsfullt. Det fremhever viktigheten av å opprettholde en sunn livsstil. Ja, det er avgjørende for enkeltpersoner å holde seg aktive, spesielt i konkurransemiljøer. Jeg lurer på hvilke tiltak som kan gjøres for å bedre den fysiske formen blant deltakerne. Utdanning om riktig trening og regelmessig mosjon kan være en god start. Absolutt. Å oppmuntre til en kultur for helse og trening kan føre til bedre resultater. Det er viktig å ta tak i disse problemene før de eskalerer ytterligere. Jeg er enig i at proaktive tiltak kan utgjøre en betydelig forskjell i generell velvære. La oss diskutere måter å fremme fysisk aktivitet i samfunnet vårt. Leksjon 4. Utbedre misforståelser. Jeg er helt enig. Vi må rette opp i denne situasjonen for å unngå ytterligere misforståelser. Ja, tydelig kommunikasjon er nøkkelen til å løse eventuelle konflikter som oppstår. Det er viktig å ta opp problemene direkte og ærlig med alle involverte. Absolutt. Åpen dialog kan føre til bedre forståelse og samarbeid. Jeg tror at ved å samarbeide kan vi finne effektive løsninger. Ja, og det er viktig å sikre at alle føler seg hørt og verdsatt. La oss sette opp et møte for å diskutere dette videre og avklare eventuelle bekymringer. Flott idé. Jeg er sikker på at det vil hjelpe oss å gå positivt fremover. Jeg gleder meg til å løse dette sammen.
Leksjon 5. Gjennomgang av forslag. God morgen. Jeg har gjennomgått forslaget du sendte. God morgen. Jeg er glad du fikk sjansen til å se på den. Ja, jeg fant noen interessante poeng, men jeg tror vi må gjøre noen justeringer. Det er forståelig. Jeg vil gjerne høre dine tanker om hva som må forbedres. Jeg mener vi bør avklare noen avsnitt for å gjøre målene våre mer eksplisitt. Absolutt. Klare mål vil hjelpe alle å forstå målene våre bedre. Jeg vurderer også å legge til flere detaljer om vår tidslinje og budsjett. Det høres ut som et klokt trekk. Det vil gi et klarere bilde for interessentene. La oss jobbe sammen for å gjøre disse revisjonene slik at vi kan sende inn et sterkt forslag. Leksjon 6. Engasjere seg med kommentarer. Jeg tror det er viktig å inkludere kommentarer og stille spørsmål i bildetekstene mine som gir mening. Definitivt. Å engasjere publikummet ditt viser at du verdsetter deres innspill og tanker. Ja, det kan skape en følelse av fellesskap, oppmuntre til mer interaksjon. Jeg er enig. Når følgere føler seg hørt, er det mer sannsynlig at de engasjerer seg regelmessig. Det hjelper meg også å forstå hvilket innhold som gir dem mest gjenklang. Nøyaktig. Tilbakemelding er uvurderlig for å forbedre og utvikle innholdet ditt. La oss brainstorme noen ideer til spørsmål som kan utløse interessante diskusjoner. Flott idé. Jeg gleder meg til å se hvordan publikummet vårt reagerer på vår nye tilnærming. Dette er for å bygge en sterkere forbindelse med våre følgere. Leksjon 7. Musikkinstrumenter. Jeg har tenkt på å spille en saksofon, en trombone, et fransk horn, en klarinett eller en fløyte, men jeg var virkelig ikke sikker på hvilken jeg skulle velge. Det er et stort utvalg av instrumenter. Hver har sin egen unike lyd og stil. Ja, jeg elsker hvordan forskjellige instrumenter kan skape helt forskjellige følelser i musikk. Absolutt. Har du vurdert hva slags musikk du vil spille? Jeg heller mot jazz, som kanskje passer saksofonen best. Det høres perfekt ut. Saksofonen har en så rik, sjelfull lyd i jazzmusikk. Jeg er enig. Men jeg synes også klarinettens allsidighet er ganske tiltalende. Begge er fantastiske valg. La oss besøke en musikkbutikk og prøve dem ut. Ja, det vil hjelpe meg med å bestemme hvilket instrument som føles riktig for meg. Leksjon 8. Frustrerende opplevelser. Når noen skjærer foran meg i kø, må det ha vært frustrerende. Og det er det absolutt. Det er et av de øyeblikkene som setter tålmodigheten din på prøve. Sa du noe til dem, eller slapp du det bare? Jeg trakk pusten dypt og bestemte meg for å la det gå. Det var ikke vært stresset. Det er et klokt valg. Noen ganger er det bedre å unngå konfrontasjon. Ja, men jeg minner meg selv alltid på å være mer selvsikker neste gang. Det er viktig å stå opp for deg selv, men å velge kampene dine med omhu er nøkkelen. Absolutt. La oss fokusere på positive interaksjoner og gi slipp på negativiteten. Avtalt. Livet er for kort til å dvele ved frustrerende øyeblikk.
Leksjon 9, kubansk kultur. Påvirket av kubansk kultur dyrkes tobakk mye på Cuba, områdene rundt. Ja, det er fascinerende hvor dypt inngrodd tobakksoppdrett er i deres historie. Absolutt. Håndverket som ligger i å lage sigarer er virkelig imponerende. Jeg har lest at kubanske sigarer regnes som noen av de fineste i verden. Ja, og det er interessant hvordan klima og jordsmonnet bidrar til deres unike smak. Det er det virkelig. Jeg vil gjerne lære mer om tobakksdyrkingsprosessen. La oss planlegge et besøk til en tobakksfarm når vi får sjansen. Det høres ut som en fantastisk opplevelse. Jeg gleder meg til å se det førstehånds. Her er det for å utforske og sette pris på den rike kulturen på Cuba. Leksjon 10, narkotikabruk i idrett. Narkotikabruk blant kanadiske idrettsutøvere var svært vanlig, og henvendelsen slo fast at det var betydelige bekymringer. Ja, det er alarmerende å tenke på hvor utbredt problemet var i idretten. Absolutt. Det reiser spørsmål om integriteten til atletiske konkurranser. Jeg er enig. Det er avgjørende å fremme fair play og sunn praksis blant idrettsutøvere. Henvendelsen hadde sannsynligvis som mål å ta opp disse problemene og implementere bedre regelverk. Ja, og det er viktig for idrettsorganisasjoner å ta disse funnene på alvor. Jeg håper at vi ved å øke bevisstheten kan forhindre lignende problemer i fremtiden. Absolutt. Å oppmuntre til en kultur for ærlighet og helse er avgjørende for sport. La oss fortsette å støtte initiativer som fremmer ren og rettferdig konkurranse. Leksjon 11, guidebokanbefalinger. Fra guideboken vår sier guideboken at vi bør prøve det lokale kjøkkenet når vi besøker nye steder. Det er et fantastisk forslag. Å prøve lokale retter er en av de beste delene av å reise. Ja, det lar oss oppleve kulturen på en mer autentisk måte. Jeg er helt enig. Mat kan fortelle så mye om et lands historie og tradisjoner. La oss lage en liste over retter du må prøve fra guideboken. Flott idé. Jeg er spent på å prøve alt de lokale restaurantene har å tilby. Og la oss ikke glemme å spørre lokalbefolkningen om deres anbefalinger også. Absolutt. Deres innsikt kan føre oss til skjulte perler som ikke er i guideboken. Her venter deilige eventyr. Leksjon 12, treningsmål. Hei! Er du også interessert i trening? Ja, jeg ønsker å være sunn og opprettholde en balansert livsstil. Det er flott å høre. Hvordan holder du deg motivert til å trene regelmessig? Jeg setter meg selv små mål, noe som gjør det lettere å holde seg i rute. Jeg gjør noe lignende. Det hjelper å feire de små prestasjonene. Nøyaktig. I tillegg holder det å finne morsomme aktiviteter ting spennende. Jeg liker å prøve nye treningsøkter eller klasser for å holde ting friskt. Samme her. La oss motivere hverandre til å holde seg aktive og nå treningsmålene våre. Absolutt. Her er en sunnere livsstil sammen. Leksjon 13,
Videregående skuespill. Jeg var med i bandet og spilte i skuespill på videregående. Det er kjempebra. Hva slags skuespill deltok du i? Alle stykkene var musikaler, så jeg fikk synge og opptre på scenen. Det høres ut som en fantastisk opplevelse. Jeg elsker musikaler. De var så gøy, og jeg likte veldig godt teamarbeidet. Ja, og samarbeide med andre kan skape varige minner. Jeg lærte mye om disiplin og kreativitet gjennom disse forestillingene. Det må ha vært givende å se hardt arbeid lønne seg på scenen. Det var det virkelig. Disse opplevelsene formet min kjærlighet til scenekunsten. Leksjon 14. Industriell bruk av boraks. Visste du at boraks ble fjernet fra ørkenen ved å bruke 20 muldyrteam koblet sammen? Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan en slik ressurs ble transportert. Ja, det taler om tidens oppfinnsomhet og viktigheten av boraks. Hvilke industrielle bruksområder har boraks i dag? Den brukes i rengjøringsprodukter, kosmetikk og til og med i glassproduksjon. Wow, jeg ante ikke at det hadde så mange applikasjoner. Ja, det er et allsidig mineral som spiller en betydelig rolle i ulike bransjer. Det er utrolig hvordan naturen gir oss slike nyttige ressurser. Absolutt. Å forstå disse prosessene kan øke vår forståelse for naturlige materialer. Leksjon 15. Søvnforbedringer. Gjorde det en forskjell for deg? Det gjorde det. Jeg sover mye bedre og våkner uthvilt. Det er fantastisk. Kvalitetssøvn er avgjørende for vårt velvære. Ja, jeg merket en betydelig forbedring i humøret og energinivået. Søvn påvirker virkelig så mange aspekter av livene våre, ikke sant? Absolutt. Det er viktig å prioritere hvile og avslapping. Jeg er glad for å høre at du har funnet en løsning som fungerer for deg. Takk. La oss dele tips for å få bedre søvn med hverandre. Flott idé. Sammen kan vi hjelpe hverandre med å opprettholde sunne søvnvaner. Leksjon 16. Personvern. Å beskytte vår personlige informasjon er viktigere enn noen gang. Jeg er helt enig. Det er viktig å være klar over hva vi deler på nettet. Ja, å undersøke personvernregler kan hjelpe oss å forstå hvordan dataene våre brukes. Definitivt. Det er avgjørende å kjenne til risikoene forbundet med vår personlige informasjon. Jeg sørger alltid for å gjennomgå innstillingene på kontoene mine regelmessig. Det er et smart trekk. Å holde seg informert er nøkkelen til å beskytte oss selv. La oss fortsette å utdanne oss om digital sikkerhet. Absolutt. Vi kan hjelpe andre å forstå viktigheten av personvern også. Her er det å være proaktiv når det gjelder vår personlige informasjon. Leksjon 17. Snakkede papegøyer. Den kunne si et par ting, og en av setningene den lærte var: Jeg elsker deg, pen fugl. Det er bedårende.
Papegøyer så interessante skapninger med deres evne til å etterligne tale. Ja, de kan være ganske underholdende og til og med knytte bånd med eierne sine. Jeg har alltid beundret hvor intelligente de og hvordan de lærer så raskt. Det fascinerende å se hvordan de reagerer på menneskelig interaksjon også. Definitivt. Å ha en papegøye må bringe så mye glede og latter. Jeg kan bare forestille meg samtalene du ville hatt med en så livlig følgesvenn. Ja. De kan virkelig legge til en spesiell dynamikk til en husholdning. La oss vurdere å få et kjæledyr som kan samhandle med oss på morsomme måter. Leksjon 18. Atlantiske provinser. I den østlige delen av Canada ligger de atlantiske provinsene, som ligger ved siden av Atlanterhavet. Ja, disse provinsene har en så rik maritim kultur og historie. Absolutt. Havet påvirker deres livsstil, økonomi og tradisjoner. Jeg elsker hvordan kystlandskapet så vakkert og mangfoldig. Ja, det utrolig å tenke på sjømat- og fiskeindustrien der. Jeg har hørt at folk i disse provinsene kjent for sin gjestfrihet. Det sant. Det noe spesielt med varmen i kystsamfunnene. Jeg vil gjerne besøke og oppleve sjarmen til de atlantiske provinsene på egen hånd. La oss planlegge en tur og utforske alt det vakre de har å tilby. Leksjon 19. Motevalg. Det høres interessant ut. Jeg må sjekke dem ut. Har du noen motetips? Absolutt. Jeg tror lagdeling virkelig kan forbedre et antrekk og legge til dybde. Ja, lagdeling en fin måte å mikse og matche forskjellige stiler. Dessuten kan tilbehør utgjøre en stor forskjell når det gjelder å sette sammen et antrekk. Jeg enig. Et enkelt tilbehør kan heve selv det mest grunnleggende utseendet. Det handler om å uttrykke personligheten din gjennom klesvalgene dine. Ja, og jeg elsker hvordan mote kan reflektere hvem vi som individer. La oss fortsette å utforske nye stiler og dele ideer med hverandre. Definitivt. Her for å oppdage våre unike motesanser. Leksjon 20. Deilig lasagne. Jeg elsker å prøve ut nye oppskrifter, men jeg lager en slem lasagne som alle glade for. Det høres deilig ut. Jeg har alltid likt en god lasagne. Det en klassisk rett, og jeg tror hemmeligheten ligger i lagene og sausen. Jeg burde definitivt prøve å lage den en gang. Har du noen tips? Absolutt. Nøkkelen å la den bake lenge nok til at alle smakene smelter sammen. Det skal jeg huske på. Hva pleier du å servere til den? En frisk salat og litt hvitløksbrød det perfekte tilbehøret. NAM. Jeg kan allerede forestille meg hvor fantastisk det smaker. La oss planlegge en middag snart, så kan jeg lage lasagne til deg. Leksjon 21. Reisebudsjett. Tror du beløpet vi har for denne turen nok? Jeg tror det definitivt gjennomførbart hvis vi planlegger klokt. Hva om vi finner noen gode tilbud underveis? Nøyaktig.
Vi kan alltid søke etter rabatter og spesialtilbud. I tillegg er det mange gratis aktiviteter å glede seg over. Ja, å utforske naturen er ofte den beste delen av enhver tur. Jeg er spent på de potensielle eventyrene som venter oss. Jeg også. Det kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse. La oss sørge for at vi budsjetterer klokt slik at vi kan nyte alt. Leksjon 22, influenserpartnerskap. Hva med influenserpartnerskap for prosjektet vårt? Jeg tror det er en god idé. Det vil øke rekkevidden vår betydelig. Å samarbeide med populære influensere kan bringe nye målgrupper. Ja, og følgerne deres kan også bli våre lojale fans. Det handler om å skape autentiske forbindelser med seerne. Nøyaktig. Engasjerende innhold er det som får folk til å komme tilbake. La oss brainstorme noen potensielle partnere vi kan nå ut til. Det høres perfekt ut. Jeg har allerede noen navn i tankene. Stor. Sammen kan vi skape noe virkelig fantastisk. Leksjon 23, læringserfaring. Det var litt utfordrende, men jeg likte virkelig å lære noe nytt. Jeg er helt enig. Det er viktig å gå utenfor komfortsonene våre. Kampen fører ofte til de mest givende opplevelsene. Ja, og det er fascinerende å se hvor mye vi kan vokse. Jeg elsker å oppdage nye ferdigheter som jeg aldri trodde jeg skulle mestre. Det gir makt til å overvinne hindringer og nå våre mål. La oss fortsette å presse oss selv for å lære enda mer. Absolutt. Læringsreisen tar egentlig aldri slutt. Her er det å omfavne utfordringer og nyte hvert øyeblikk. Leksjon 24, levende desserter. Hva med å prøve lilla jam eller dragefrukt til livlige desserter? Det høres deilig og visuelt fantastisk ut også. Jeg elsker desserter som ikke bare er velsmakende, men også fargerike. Ja, presentasjon gjør en stor forskjell når det kommer til mat. I tillegg er disse ingrediensene fullpakket med næringsstoffer. Nøyaktig. Sunne desserter kan være både morsomme og mettende. La oss eksperimentere med oppskrifter som fremhever disse unike smakene. Jeg er spent på å se hva vi kan skape sammen. Det blir garantert et herlig kulinarisk eventyr. Leksjon 25, friluftsaktiviteter. Tell meg med. Så, bortsett fra fotturer, hvilke andre aktiviteter liker du? Jeg elsker virkelig å sykle. Det er en fin måte å utforske nye steder. Det høres gøy ut. Jeg liker å sykle også, spesielt på naturskjønne stier. Vi bør planlegge en sykkeltur snart, kanskje langs kysten. Definitivt. Havutsikten ville gjøre det så mye morsommere. Og vi kan ha piknik på vakre steder underveis. Perfekt. Å kombinere eventyr med god mat er alltid en gevinst. Sikkert. La oss få det til snart. Jeg gleder meg til våre utendørs eskapader sammen.
Leksjon 26, Norman Rockwell. Visste du at den amerikanske kunstneren Norman Rockwell malte noen bilder som faktisk ser ut som fotografier? Virkelig? Det er fascinerende. Hans oppmerksomhet på detaljer var bemerkelsesverdig. Ja, han fanget hverdagsøyeblikk på en så gjenkjennelig måte. Jeg beundrer hvordan han forteller en historie gjennom hvert kunstverk. Det er nesten som om du kan føle følelsene til menneskene han malte. Nøyaktig. Arbeidet hans resonerer med så mange mennesker på tvers av generasjoner. La oss snart besøke et museum for å se noen av verkene hans personlig. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg vil gjerne se kunsten hans på nært hold. Jeg kan ikke vente med å utforske mesterverkene hans sammen. Leksjon 27, Vandringseventyr. Jeg skal sørge for å pakke turutstyret og fiskeestengene, men hva med mat? Vi trenger nok snacks for å holde energien oppe under turen. Det er et godt poeng. Jeg tenkte at vi kunne tilberede noe smørbrød, kanskje med kalkun og ost, og ikke glem frukten for raske energiøkninger. Absolutt, og vi kan ikke overse noen stiblanding. Den er perfekt for å gomle på mens vi er ute og utforsker stiene, synes du ikke? Ja, og jeg vil gjerne ha med meg noen granolabarer også. De er enkle å pakke og gir en god energikilde uten å ta mye plass. Høres ut som en solid plan. Hva med drinker? Skal vi ta vannflasker eller kanskje noe litt mer forfriskende? Vi trenger absolutt mye vann, men jeg tror et par flasker iste kan være en godbit når vi tar en pause. Flott idé. Og vi kan bruke en kjøler til alt for å holde det friskt. Jeg tar den før vi drar. Perfekt. La oss lage en sjekkliste så vi ikke glemmer noe viktig. Det ville være synd å gå glipp av et godt måltid ute i naturen. Avtalt. Jeg skal skrive ned alt vi trenger mens vi går. Denne turen kommer til å bli uforglemmelig. Leksjon 28, Europeisk reise. Ja, jeg dro til et vakkert land i Europa. Det var Portugal, og jeg kan ikke slutte å tenke på det fantastiske landskapet og den pulserende kulturen. Det høres fantastisk ut. Hva var noen av favorittstedene dine å besøke mens du var der? Jeg har hørt at kystlinjen er fantastisk. Absolutt, kystlinjen var spektakulær. Jeg elsket spesielt klippene i Lagos, der havet møter de robuste fjellformasjonene. Det føltes som en scene fra et maleri. Jeg kan bare forestille meg. Fikk du en sjanse til å prøve noen lokale retter mens du var på oppdagelsesferd? Å, definitivt. Jeg unnet meg noe utrolig sjømat, spesielt de grillede sardinene, som var friske og fulle av smak. Hvert måltid føltes som en opplevelse. Det høres deilig ut. Jeg har hørt portugisiske bakverk, som pastéis de nata, er et must-prøve. Hadde du noen? Ja, jeg hadde flere. De var søte og kremete, og den flassete skorpen var perfekt. Jeg angrer på at jeg ikke tok med meg noen hjem. Det er alltid vanskelig å legge igjen slike fantastiske opplevelser. Hva annet likte du med kulturen der? Folk var utrolig varme og imøtekommende. Jeg elsket hvordan de feiret tradisjonene sine, spesielt under lokale festivaler. Det fikk meg til å føle meg som hjemme.
Leksjon 29, rockebanddrømmer. Jeg vil gjerne være i et rockeband. Noen av vennene mine og jeg tenker på å starte vårt eget rockeband, som er så spennende. Det høres ut som en fantastisk idé. Hva slags musikk vil dere alle spille? Vi lener oss mot klassisk rock, men vi er åpne for å legge til noen moderne påvirkninger for å holde den frisk og interessant. Jeg elsker det. Å blande sjangere kan virkelig skape en unik lyd som skiller deg fra andre band. Nøyaktig. I tillegg lar det oss uttrykke våre individuelle stiler mens vi fortsatt jobber sammen som en sammenhengende enhet. Har du tenkt på hvor du skal opptre? Lokale spillesteder kan være en fin måte å få musikken din ut i samfunnet. Ja, jeg har sett på noen små klubber som arrangerer levende musikk. Det ville vært en utrolig opplevelse å spille foran et publikum. Det er ånden. Å opptre i livet kan være både spennende og nervepirrende, men alt er en del av reisen. Absolutt. Jeg gleder meg til å se hvor dette eventyret tar oss og vennskapene vi vil bygge underveis. Leksjon 30, treningsreise. Definitivt. Jeg har blitt mer tonet og jeg har mer energi gjennom dagen takket være min nye treningsrutine. Det er fantastisk å høre. Det er utrolig hvordan regelmessig trening kan forandre ikke bare kroppen vår, men også vårt generelle velvære. Absolutt. Jeg skjønte aldri hvor mye energi jeg gikk glipp av før jeg begynte å inkludere trening i hverdagen min. Det er en stor erkjennelse. Hva slags treningsøkter har du gjort som du liker best? Jeg har fokusert på en blanding av styrketrening og kondisjonstrening, og jeg elsker hvordan hver økt får meg til å føle meg dyktig og styrket. Det høres ut som en balansert tilnærming. Det er viktig å finne aktiviteter du liker, slik at du kan holde deg motivert. Sikkert. Jeg setter også pris på den mentale klarheten som følger med å trene. Det hjelper meg å takle dagen min med en mer positiv tankegang. Ja, å dele treningsreisen dine venner kan gjøre det enda morsommere. Har dere tenkt på å trene sammen? Det bør vi definitivt planlegge. Å ha en treningskamerat kan holde oss ansvarlige og gjøre det enda morsommere å trene. Leksjon 31, spennende teater. Fortsett. Stykket begynner om kort tid, og jeg kjenner allerede spenningen i luften. Det kommer til å bli en fantastisk forestilling. Jeg kan ikke vente. Forventningen til levende teater er alltid spennende. Energien fra publikum øker stemningen. Absolutt. Det er noe magisk med å se talentfulle skuespillere bringe en historie til livet rett foran øynene våre. Ja, og jeg er spent på å se hvordan regissøren har tolket manuset. Hver produksjon tilbyr en unik vri på fortellingen. Nøyaktig. Det er fascinerende å se hvordan ulike elementer, fra scenografi til lyssetting, kan påvirke helhetsopplevelsen. Jeg er enig. Jeg elsker å fordype meg i verden de skaper. Det er som å gå inn i en annen virkelighet for et par timer. Og la oss ikke glemme musikken og lydeffektene. De spiller en så viktig rolle i å sette tonen og forsterke historien. Absolutt. Jeg tror at hver detalj bidrar til teatrets magi, noe som gjør det til en helt oppslukende opplevelse. Jeg er glad for å dele denne opplevelsen med deg. La oss nyte hvert øyeblikk og diskutere tankene våre etterpå.
Leksjon 32. Arbeidsstress. Hei, har du lagt merke til hvor stressende arbeid har vært i det siste? Det virker som om alle føler presset. Ja, det har jeg. Arbeidsmengden har økt betydelig, og det tar på oss alle. Nøyaktig. Jeg tror det er viktig å finne måter å håndtere det stresset på for å opprettholde vår velvære og produktivitet. Absolutt. Å ta pauser og praktisere mindfulness kan virkelig bidra til å lindre noe av det presset. Jeg er helt enig. Selv korte turer eller avspenningsteknikker kan utgjøre en stor forskjell i hvordan vi håndterer stress. Ja, og det er viktig for oss å støtte hverandre i disse travle tidene. Litt oppmuntring kan gå langt. Jeg tror vi bør planlegge noen teambuilding-aktiviteter for å hjelpe alle å slappe av og koble sammen igjen. Det er en god idé. Å skape et positivt miljø kan øke moralen og fremme samarbeid. Jeg er spent på å se hvordan vi kan implementere disse endringene. Det vil gjøre arbeidsplassen vår mye morsommere. Leksjon 33. Hobbyer og interesser. Hei, har du noen hobbyer eller interesser du brenner for utenfor jobben? Ja, jeg liker å male og spille piano. Begge aktivitetene lar meg uttrykke meg kreativt og slappe av. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid beundret folk som kan skape kunst. Det må være tilfredsstillende å se ideene dine komme til live. Det er det virkelig. Det er noe magisk med å ta et tomt lerret og forvandle det til noe meningsfullt. Jeg kan tenke meg. Å spille piano må også være en fin måte å kanalisere følelsene dine gjennom musikk. Absolutt. Jeg elsker hvordan musikk kan formidle følelser som ord noen ganger ikke kan, noe som gjør det til en kraftig uttrykksform. Jeg vil gjerne se noen av kunstverkene dine eller høre deg spille en gang. Det må være en utrolig opplevelse. Jeg deler gjerne. La oss planlegge en dag hvor jeg kan vise deg de siste maleriene mine og spille noen sanger for deg. Det høres ut som en perfekt plan. Jeg kan ikke vente med å dykke inn i den kreative verden din og sette pris på talentene dine. Leksjon 34. Ferieovernatting. Når foreldrene mine drar på ferie, bor de vanligvis på et motell eller et hotell, noe som er praktisk for deres reiser. Det er et vanlig valg. Å bo på motellet eller hotell kan gi dem komfort og tilgjengelighet under turene. Nøyaktig. Det lar dem fokusere på å nyte ferien uten å måtte lage mat eller rydde opp etterpå. Ja, og å ha fasiliteter som romservice og bassenger kan forbedre den generelle opplevelsen og avslapningen. Jeg tror det er viktig for dem å føle seg komfortable og ha et sted å slappe av etter en lang dag med utforsking. Absolutt. Å finne de riktige overnattingsstedene kan utgjøre hele forskjellen når det gjelder å skape minneverdige ferieopplevelser. Jeg tror vi bør vurdere lignende ordninger for vår kommende tur. Det ville tillate oss å maksimere vår glede. Det høres ut som en god idé. La oss undersøke noen alternativer som passer til vårt budsjett og våre preferanser. Ja, og la oss holde øye med steder som tilbyr unike opplevelser også. Det vil gjøre turen vår enda mer spennende. Leksjon 35. Kommunikasjonsvalg. Jeg har brukt telefonen min til å kommunisere med dem mens jeg var borte.
Det er et så smart trekk i denne digitale tidsalderen. Ja, det er så enkelt å holde kontakten nå, takket være mobilteknologi. Det hjelper å opprettholde relasjoner til tross for avstanden. Nøyaktig. Jeg har funnet det utrolig nyttig for å koordinere planer og sørge for at alle er på samme side. Absolutt. Det er utrolig hvor raskt vi kan utveksle meldinger, bilder og til og med videosamtaler for å føle oss nærmere. Jeg tror det er med på å lindre noe av ensomheten som kan følge med å være borte fra hjemmet. Ja, og det gir mulighet for spontane samtaler som kan lyse opp dagen din, uansett hvor du er. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hjelpte det deg til å føle deg mer tilkoblet når du nylig reiste? Definitivt. Jeg elsket å kunne dele opplevelsene mine i sanntid, og det fikk vennene mine til å føle at de var en del av reisen. Det er fantastisk. La oss sørge for å fortsette å bruke telefonene våre klokt for å holde kontakten, selv under våre egne eventyr.